kan det bli styggt TV. For her, nå kommer for de flodde froskene. Det er ganske røstlige makreller. Litt større enn piren du får i Tusvår. From the back of the room, I hear a voice cry out. I dag skal vi på matkurs i Na Chang, men før vi kan begynne må vi ut på det lokale matmarkedet. Nå skal vi først kjøre på markedet og se, nå har vi jo valgt hva vi skal lage av mat. Og så skal vi finne ingredienser som overhovedet ikke skal lage mat av. Det er et fisketorg i Haugesund som tenker på hva krav vi har hjemme. Det er jo ikke helt, det er ikke norsk standard. Og det er ikke helt på norske magre heller, mye av det som ligger her. Altså det er ganske røstlige makreller. Litt større enn piren du får i Tusvår. Perfect. More. Små krakker her. Ja, det er håpløst. Jeg får krampa med en gang. De er vane med det. Jeg tror hvis du tar deg krakken, så blir de sittende i samme positur. Det smaker så friskt og så ekte. Og så... Ja, det er den naturlige Red Bullen. Det var god! Her kan det bli stygt TV. For her, nå kommer vi til de flodde froskene. Stop, that's a bite. No, we buy no frogs. Så her sitter stakkerne og venter i noter, da. Hva får han? Hjemme hva? We are not making something of the frog, yeah? Yeah, but the chef to make. So say how they kill the frog. Để làm lại là ngủ được rồi. The frog, they hate up the frog. After that, they took up the soul of the ingredients. Det er bra at du velger en fin øye. Dette er lokal, autentisk restaurant. De har god mat, lokal mat. Det er billig. Og så har du jo en ideologisk profil. Vi har ikke det hun har. Jo. De ler opp ungdom som ikke har de samme mulighetene som alle andre. Så tar de inn her, og så lærer de opp enten på kjøkkenet eller som serveringspersonale. Så får de et anbefalingsbrev herifra, og så kan de da søke jobber videre i livet. Så det er en fin tanke, og god mat, og ja, vi er her ganske mye. Så har de jo disse her en matkursene da, hvor vi får være med på markedet, sånn som vi har vært i dag. Og det synes vi er kjekt å ta med besøk på, og vise litt av... Jeg vet ikke om jeg skal kalle det galskap for meg. Jeg vet ikke om det er sånn at vi får lyst til å spise så mye mat, akkurat når vi er på det matmarkedet. Lukter og synsuttrykk er ja, spesielt, men gøy å oppleve. Da kom du over den flotte frosken nå. Ja, du har jo det i suppa di. Så jeg gleder meg jo. Jeg har kun kylling, men du har jo fått frosk opp i gryta di, så lykke til! Na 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 na
is on my mind. No doubt about it, she looks so fine. She's the best girl I've ever had. Sometimes she's gonna make me feel so bad. Nah, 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 nah. Hush, hush, I thought I heard her calling my name. Now hush. Utholdenheten min, vet du, den bare helt elendig, da. Ja, jeg rører jo. Men jeg jo lei allerede nå. Bobler du jo. Finished! Han er litt sånn som ungen. Han er det. Han har kjøttsakene med en gang. Ferdig? Oh, thank you! Sikkert 40 grader ut av punktet. This is okay? Yes, when you see a little bit more. Little bit more. When you see like the liquid like this, a little bit more. Little bit more? Little bit more? Ja, det gikk jo bra. Ja da, dette her går bra. Det er når denne her bananspriten skal opp i det, da det fort kan ryke noe øyenbryn eller plastikk da. Du skal ikke gjøre sånt, jeg sier. Nei. Er dere klar for dette? Nå kan noe egentlig mye skje. Ja, nå har vi fått chili på øya, kuttet oss i fingeren. Og nå klarer vi sikkert å sette fyr på taket. Men er det mulig å sette taket? Ja, helt sikkert. Et eller annet. Bio etter noe eller annet. Vi kjøpte kjøtt og ost og alt mulig greier. Der satt vi på kjøkkenbordet og gofflet på fondue. Jeg synes jo det var fascinerende. Leser den enda, hva har jeg faktisk sett nå? Smak kylling. Ja. Men det er frost. Han smakte på en måte... På en måte kylling, på en måte ingenting, og på en måte ingefær. Jeg er veldig glad for at jeg spiste det. Skikkelig moroklump. Ja, nå klarte jeg faen å gjøre det. Nå fikk jeg chili på øya. Er det mulig? Jo, men jeg tok jo rydda bord etterpå. Det er jo genialt. I'm okay, yeah. I feel a little bit dizzy, but it's okay. No, just joking. I know. No, you know. Now I know. Good. Now I know you. Trenger du noe hjelp, eller? Går det fint? Så er det ingen sjanser for deg nå. Nei. Jo, er det god nok? Kanonba. Denne måtte du kjøre selv. Ja, denne var bra her. Så får vi se hvordan det smaker. Det er varme mat, er det ikke det? Alt her er varme mat. Det er godt. Veldig godt. Ja. Velgjort er... Nei, ikke så det. Velgjort er selvgjort. Nei, selvgjort er det. Hashtag dritt og drar. Happy that nobody got injured. Yeah, happy so everyone is not dangerous. Yeah.
Neste trinn der blir å lage en snus med chili i, så jo dagen kjørt. You gotta smell it? Yes. Ja.